Sometimes you got to... I helvete! Hva føler du nå? Ja, vi kjerner bare en god del. Litt av målet at vi ikke skal hefte grammaskinkjørerne, eller hefte de som der da. Vi skal bare inn. Og da... Ja, har vi borti flere nå som har kommet på aftan etter arbeidstid, kommet 3-4 timer med skuffa si, og så har de fått med til om morgenen. Det er målet er innenfor. Og det er jævlig bra resultat, og... Fine... Nå er jeg flink etter gutta, altså. Ja da. Hei, hei. Hæ? Nå er det liksom en sånn der tatt en gal inn i en ask, og så bare tryller den bort. Hele galen, den er skikkelig lett fin. Åh! Plutselig kom han! Så han finner at fritidsdirektør Edvard Kråbøl bak her nå. Der er han. Haha! Hva skal faen med han? Han er hørselvernet min, han faen om alle tilfellene ble for gøy som er hørselvernet min. Kråbøl er kjernekar, det. Kan jeg huske på igjen da? Ok. Skal du se? Bare bare her nå, liksom. Så bortsett nå som å få observert på kalt. I helvete. Hallo. Morgen, ja. Yes. Er du snart ferdig igjen? Skal vi få inn røret her? Få parten mitt her. Er du ferdig igjen? Ja, ja, er det bra. Ta han i deg da! Er du ikke ferdig igjen her? Ta han altså. Jeg er jo oppvøkt sin med sølvskje i kjeften, vet du, så det er en vant til å få det som du vil. Og natte kontakta nå, din kutt. Fy faen, altså. Det er ikke rart det tar tid, vet du, når du napper til kontakta. Det er skikkelig lettvint kunde. Faen! Gå og hent vatten, du. Har du ikke med deg vatten, eller? Du må ikke kjøre så langt hvis du har med vatten. Dette er hilsning til deg, fru Kråbøl. Fra meg. Edvard. Edvard er blid som er i stol, så hvis du ikke får noe i kveld, da får du aldri noe. Fritidsdirektør Edvard Kråbøl er med på Tords elleville verden. Han får kjæringen av snapp. Det er jo ikke det da! Slå på en bok! Nei, nå bare har tørt igjen. Ja, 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 ja! Der! Søk på hvem som har flest dårlige venner i Google, så får du bildet av meg, for jeg har bare dårlige venner. Men hvor mange skuffer har du fra meg nå? Fire? Fire, fem? Fire. Den var bra, da. Den var bra.
faen som gravmaskinskjøperen her? Nei, faen! Jeg har en drittsekk! Faen! Jeg fyller opp en oppgående med boka. Nei! Du snill også? Ja! Hva du hører på, altså, jeg hører ikke. Er det fantorangen, eller? Er det dyrene i akkebakkeskogen? Ha det. I banken snart da, han begynner å bli gammel, vet du. Skrøpelig og vond i rygger og vond i tær og vondt overalt. Dette er gamle karer, vet du, de har drøpet en stund, så blir de litt kjeje. Inni garagen. Inni garagen. Åhå, så du der da. Så du der, eller? Åh. Ha det.